Ja, for det, altså. Må ikke trompe her, for da går det mye is inn i... Oi. Ta telefonen igjen, da. Jeg har tatt seg ut. Må bare ringe til den blir blå. Ja, der ble den. Men det er ikke noe åpne på hva jeg tar opp. Åh, i helvete. Ja, det er det. Ja. Nei, jeg har ikke. Han har ikke naboer. Oi, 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 oi. Få han opp da, Agit. Kult! Gråse. Ja, dammen.